Og det var godt å sove litt. Oi, her var det mye mennesker. Hei. Hei du. Hei, hei. Men i all verden er Alfred her også. Alfred, du må våkne. Alfred. Alfred. Du kan ikke sove nå. Se rundt deg da. Alle disse menneskene i julestemning. Hvorfor ikke det da? Hvorfor det? Det er svært små sjanser for at noen jakter på deg i feriesferien. Du er så negativ, Alfred. Det er ingen her som vil jakte på oss. Jeg har hengt her i flere år, jeg, og bare møtt hyggelige mennesker. Kan du slutte å prate så mye? Jeg blir sliten av å høre på deg. Men du forresten, dere som står der og bor også, det er på tide å gå videre. Nei, Alfred da, la oss heller synge en julesang for dem. Nei. Jo, nei. Jo, nei. Jo, nei. Jo, nei. Nei. En sang kan da ikke skade. Ok da, en sang. La oss ta den på engelsk, så kan alle turistene også være med og synge. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry... Alfred? Alfred? Hallo? Hallo? Makan?